ben. Prøv å jogge litt, Hans. Ikke bare gå. Hans spiller fortsatt fotball i Bull. Vi må holde et lite blikk bakover, ja, så vi ser hva som skjer. Harald. Juleferien nærmer seg, men en turnering gjenstår. Den årlige julecupen i Fredrikstad. Så treneren Eivind må prøve å hente frem de siste kreftene i laget. Innstillingen er jo veldig viktig da, i idrett og fotball. Hvordan er den før julecupen? Vi går jo. Har jo målet å komme til finalen da. Spille om troféet. Ja. Skal vi være enige om at vi tar dette her litt på alvor og gjør så godt vi kan, tar en kamp om gangen, ikke sant? Jo. Og det er viktig at vi kanskje også, som du har sagt, at vi hører på deg. Vi skal ikke liksom en, eller jeg, du har gått ut på banen, og jeg får beskjed om å være inne og vente til innbøter, ikke sant? Så at jeg ikke går inn. Nei. Sånn at alle ikke går ut på banen med en gang. Nei, det er jo veldig lite lurt da, for det er et regelbrudd, og det er ikke lov. I år var jo han som har vært keeperen, han overtok etter Thor, på grunn av at Thor begynner å få mye vondt i kroppen. Han er jo blitt 54 år. Og Hans, du vet at du er flink til å score mål. Yes. Ja, og du har jo vært spiss i mange år. Mm. Vi bytter på litt nå til lørdag, Hans, at du spiller spiss, og så står du litt i mål. Jo. Og så kan jeg få tjeneren til å ta lørdag, kommer nå, da vil jeg spille fotballkamp. Da gleder jeg deg til det? Ja, til det. Ja, det er hyggelig. Og målet vårt er å vinne gruppa. Men den vinner vi ikke ved å spille for halv maskin, altså. Nei, vi må virkelig, vi må trå til. Ja. Og vi skal imponere hvor hardt vi kan spille. Vi skal ikke ha noen folk som går i kjerka, Eivind. Nei. Nå må vi begynne, for nå har gått treningstida fra oss nå, og vi har dårlig tid, så vi må prøve å få brukt den halvtime som er igjen. Fytter! Ja! Ja! Fytter! Vi får fire tøffe kamper. To eller tre mål, det er godt nok for oss. Så her er det bare å jobbe på. Takk for intervjuet.